Årets Norgesmesterskap ble innledet med kunstløp, og her er Marit Hennie i full gang med prikkløpet. Det var i alt 5 damer som stilte til start, og Marit Hennie gjennomførte prikkløp så sikkert at hun fikk et godt forsprang på sine konkurrenter. Bjørg Løner var deretter i ilden, men truet aldri Marit Hennies stilling. På tredjeplass etter pliktløpøvelsene lå Ingeborg Nilsson. Det var imidlertid et drøyt sprang mellom henne og de to førstnevnte. Til hurtigløpene, der vi ser Gunnar Haugen og Tønsbergs egen Rolf Svendsen i samløp på 500 meter. Storløp ble ikke dette, men publikum heiet fram sitt bysbarn. I femte par, der Finn Helgesen og Reidar Liaprell stilte til start, ble det en annen fart. Her skal vi følge Finn Helgesen i indre bane gjennom hele løpet. Sluttiden for Helgesen ble 44-7, og det ga han distanseseieren. På 5000 meter løp Hjalmar Andersen sammen med Yngvar Karlsen, Andersen i indre bane. Hjalmar Andersen gikk et velberegnet løp, og etter en glimrende finish ble sluttiden og vinnertiden 8.29.3, og det var også ny banerekord. Søndag hadde mildværet satt inn, og dermed vann på isen. Den var imidlertid fast under. 1500 meter ble Reidar Liaprells store løp, der han faktisk sikret seg Norgesmesterskapet for 1949. Liaprell åpnet forholdsvis rolig i samløpet med Henry Andreassen, men satt så i med 2 sugende runder. Reidar Liaprells sluttid ble 2.24.6, en fremragende prestasjon under dagens forhold. Den tiden betegnet også ny banerekord for Tønsberg stadion. I neste par startet Sverre Farstad og Finn Helgesen. Farstad i indre bane. Farstad åpnet sterkt og gikk i sin karakteristiske rykkvise stil.
Avslutningen var imidlertid ikke så vellykket. Tiden ble 2.25,1 og holdt til andreplassen. Så tilbake til kunstløp igjen, der Marit Hennie trygget sin lederstilling etter lørdagens pliktøvelser med et rikt variert og vel gjennomført spesialløp. Marit Hennie var nummer en hos samtlige dommere og vant et overlegent mesterskap. I parløpet stilte bare to par til konkurranse. Som flere ganger tidligere skulle Margot Valle og Allan Fjellheim bli Norges mestre. Det var to fine skøytedager under Norgesmesterskapet i Tønsberg, der arrangementet gikk knirkefritt. Og så venter vi på gode resultater fra Davos.